Ja, en av årsakene til at dere er her nå i dag, er at vi har en oppfølgelse på Nationaltheatret i Oslo av Astrid Lindgrens Karlsson på taket. Han har dere hørt om? Ja! Hvem er det som ikke har hørt om Karlsson på taket? Ja? Da er det bare en, hva? Nei, jeg har hørt om den. Hva vet du om Karlsson på taket? Hvem er Karlsson på taket? Hvem er Karlsson på taket? Som bor på tak... Nei, han som er på taket, så møter han sånn liten gutt og sånn. Ja. Så han ligger på ballong. Så har han propell på ryggen. Har han propell på ryggen, ja. Og så kan han fly. Han kan fly. Mm. Er det noen av dere som tror på sånne mennesker? Med propell? Ja. Er det helt sikre? Ja, men det er mye rart som vi... som skjer, vet du, som ikke vi... Som kanskje er der. Det er, ingen som, er det noen som tror at det kanskje kan være en Karlsson på taket? Ja! På Mars? Hæ? På Mars, du? Ja. Vel, dere vet i hvert fall hvem han er, på sett og vis, ikke sant? Og nå skal vi få se litt grann av denne forestillingen på Nationaltheatret. Du fortalte om en lille gutten, lillebror, ikke sant? Han har nå, i dette dere skal få se, så er det kommet til det punkt i stykket, at hans mor skal på sykehuset en tid, og de har da i huset fått en dame som heter Frøken Bukk, som skal passe på lillebror, og han kaller henne for en husbukk. Ja, det er der vi skal gripe fatt i stykket, og så følger dere godt med, så lar vi teppet gå opp for Karlsson på taket. Heisan, hoppsan, lillebror! Jaså, det har du! Gjemmer deg mens jeg går og leter etter deg på rommet ditt. Hva er det du ser så sur ut for? Har jeg gjort deg noe? Nei, men jeg er lei meg fordi mamma skal på sykehuset, så skal en husbukk til å passe på meg. En husbukk? Hva er vitsen med det når dere har verdens beste barnepasser i huset? Ja, det sier jeg også. Du! Se her hva jeg får tak i. Sett deg på den, skal du få høre noe gøy! Hvor har du fått tak i den? I en forretning borte i gaten. Du har vel kjøpt den? Ja, ja, jeg er ærlig og redelig betalt 5 øre. Og se her, denne har jeg også kjøpt. Den er også ærlig og redelig betalt med 5 øre. Men hvorfor du tar ikke alle de 5 ørene dine? Jo, iblant har man jo flaks og finner en pung akkurat når man trenger det. Men tenk så synd på dem som har mistet den! Pø! Når man er drosjesjåfør, så får man sannelig lære seg til å passe på tingene sine. Nei, men Karlsson, du skal ha løpt etter ham og gitt pungen tilbake! Skulle jeg det? Å nei, du, så dum er jeg ikke! Jeg kan huske ikke ned med deg! Jeg skal bare inn her og hente vesken min først. Hvor er du, Anja? Hvor er mamma? Hva? Mamma? Mamma bare pakker sammen de sakene hun skal ha med seg på sykehuset, forstår du? Ja, det er ingen grunn til å se så lei seg ut for det. Ja, er du ikke glad for at jeg har tid for å passe på deg, kanskje? Hæ? Åh, unnskyld. Du store venn. Ja, jeg skal lære deg å gjøre narr av folket. Hva vent du? Hvor er vesken min? Hvor er vesken min? Vesken min? Jeg forstår du dette, hva? Vet du at for et lite øyeblikk siden stod vesken min her, og nå står den? Men det gjør den jo ikke. Nei, nå begynner det å gå rundt for meg. Jeg skulle gjerne like å vite hva slags hus dette er. Det skulle jeg virkelig! Jaså! Så du vil prøve å skremme meg, hva? Men jeg har tatt meg av barn før, jeg skal jeg si deg, bare vent du! Oh,
Bare vent du til moren din har reist, og du og jeg blir alene. Da, min lille venn, skal jeg si deg, ja. Takk! Utsnitt av Karlsson på taket. Jeg må få lov å ønske skuespillerne velkommen her. Skal vi begynne med den aller yngste debutanten her, Einar Trond Rose. Skal vi klappe for han, dere? Så har vi Geir Børresen. Børresen med to ester. Og så har vi den kjente, alvorlige Ibsen-tolker. Tor Stokke, unnskyld, jeg kan ikke lov at jeg blir det. Jeg vet ikke hva man kan nøye det borti. Du, ærlig talt, det er litt av en opplevelse å se på dere, og ikke minst på deg. Jeg har fremdeles vanskeligheter med å holde maska, da jeg ser det. Du har hatt så... Ja, hva er det for noe? Er det puter? Jeg vet ikke om du skal avsløre. Det er fotball... Hva heter det? Fotballblærer. Er det det? Med vann i. Med vann i, ja visst. Du, skal vi begynne med deg, Thor. Dette, har du hatt noen rolle som på noen som helst måte kan sammenlignes med dette her før? Nei. Overhovedet ikke? Nei. Hva kom det at du ble valgt, altså en mannlig skuespiller til å spille denne damen da? Ja, det er tradisjon, tror jeg. Det er det? Ja. Aha. Det har vært gjort før. Men det er ikke noe spøk å være dame, skal jeg si det. Det er ikke spøkt å være dame. I hvert fall ikke å være en mann. Nei, det kan ha sine vanskeligheter, jeg skjønner det. Men si meg en ting, altså, Geir, du alternerer nå. Du har forskjellige roller på teatret. Du spiller både Karlsson og en annen rolle i et Ibsen-stykke. Jeg spiller en ung prest, ja, i Kongsemnerne. Jaha. Som blir kirkeraner. Og den er jo fjernt fra Karlsson. Det er litt skummelt hvis jeg blander replikkene. Hertug Skule, sier jeg. Jeg bare skrur på en knott som jeg har på maven, og så bare flyer jeg. Nei, så... Ja, jeg skjønner. Så det går fra dag til dag dette her, da. Ja. Det er litt vanskelig å... Nei, altså, jeg bare spøker når jeg sier at man blander jo aldri replikker fra et stykke til et annet. Nei, det er klart, men det å hoppe fra et stykke til et annet, sånn, jo, det er litt problematisk. Det er ikke problematisk. Jeg synes det er moro. Mm-hmm. En voldsom skift fra Karlsson til Peter. Mm-hmm. Hvor lenge skal Karlsson gå på Nationaltheatret? Det er opp til publikum. Mm. Ja, men det har vært godt besøk hittil. Ja, da. Både av barn og voksne. Ja, da. Jeg må snakke med debutanten her, jeg. Sønnesønnen til Einar. Hva? For se på den der profilen, er ikke det ditt Einar Rose, dette her, da? Jo, visste jeg vel det. Ja, hvor gammel er du? 11 år. Hvordan hadde det seg at du ble plukket ut i denne rollen, da? Jeg fikk to prøver i vår, og en prøve i høst. Mm-hmm. Hadde du veldig lyst til å være med og spille teater? Ja, men måtte ha litt tenketid først. Ja. Var du redd? Ja. Ja? Var redd. Hadde du lyst med en gang du ble spurt, da? Nei. Sånn litt tilbakeholden? Ja, litt tilbakeholden. Har du vært noe bort i skuespilleri før, da? Nei, aldri. Ikke noe som helst? Er det vanskelig, da? Nei, det kan være forskjellig, det. Om det er vanskelig eller ikke vanskelig. Ja. Du må jo huske mange replikker og sånt, da. Ja, det må man. Har du ikke snublet i noen enda, har du det? Du har ikke hatt... Vi så jo her et intervju med Sir Laurence Olivier forleden dag i fjernsynet. Det var kanskje på scenen, så dere så ikke det. Intervjuet var meget interessant. Han snakket blant annet om skuespillernes drøm. Oh. Eller skuespillernes mareritt. Det er når du ligger og drømmer at du er på scenen og ikke kan replikkene dine. Ja. Har dere hatt den? Ja, Gud, jeg har vel aldri skuespillere hatt. Ja. Ja, ja. Ja, kommer den ofte? Åja, vel, et par ganger i året, tenker jeg. Ja. Du kommer ikke inn på scenen, vet du, og stikkordet går, altså din replikk, da vet du at da skal du snakke. Så bare kommer du ikke inn, så det er helt... Ja. Normalt det, ja. Ja.
Det har ikke du hatt enda, Trond. Nei. Du har ikke hatt skuespillerens mareritt ennå. Nei. Mm. Det kommer. Det kommer, ja. Ja, du er jo arvelig belastet, men din far har ikke noe med skuespilleriarbeid å gjøre, hva? Nei. Det er bestefar. Kan du noen av visene til bestefar? Nei. Før kunne jeg det, men ikke nå. Du har vokst fra det? Ja. Jeg synes nok du burde ta dem opp, ja. Ja, det ene, jeg synes faktisk han ligner, jeg synes ikke han. Jo. Ja. Han må legge på seg litt mer først, så blir likheten kanskje bedre. Mm. Men dette har vært moro, altså. Ja. Så du kan tenke deg å fortsette med sånt noe da, kanskje? Ja, det har jeg tenkt. Du har det? Ja. Er du flink på skolen, da? Nei, det er ikke. Er du flink til å kombinere dette her da, med skolearbeid? Hvordan går det? Skal vi ikke snakke for mye om det? Nei. Nei vel. Nei vel, vi får være diskret da. Vi får først og fremst håpe at det går bra på Nationaltheatret, og det har vi lest at det gjør. Har dere lyst til å se noe mer av Karlsson på taket? Ja! Ja, men da skal vi få en scene til og forklare litt hva det dreier seg om. Ja, det er en slags... Jo, lenger ut i dette, det vi så nå, det er begynnelsen av annen akt i teaterstykket. Og så nå har det vært en del scener imellom, så til slutt så kommer vi til, altså denne Karlsson, jeg driver og erter og tirriterer husbukken på alle måter, og så til slutt så ender det med at Karlsson er ekstra slem mot husbukken. Og det skal vi prøve å vise nå. Vi kaller det for jakten, hvor vi... Vi løper etter hverandre. Frøken Bok er fryktelig flink til å lave kjøttkaker. Og det er Karlsson og lillebror veldig glad i. Det er der vi begynner, hvor frøken Bok står og laver disse kjøttkakene. Ja, men da får dere to gå over i det andre rummet og gjøre dere klar her. Nå går vi jo rett inn i en scene, så vi skal prøve å gjøre vårt beste. Så jeg husker teksten. Men det var frøken Bok, hun står jo ikke og laver kjøttkaker i dette her. Nei, dere kan bare stikke inn dere og gjøre dere klar, så får jeg... Nei, ja, du har kostymeskift, ja, skal du... Du må hjelpe meg å kle av meg. Hva? Ja, så gjerne, men... Ja, du greier det. Ja. Er damen nesten helt inn? Ja, vel, men bare selv. Du har altså samtlige kostymer på... Jeg er nødt til det, jeg har ikke tid til noe. Du har ikke tid til det? Sånn, den kan du få. Takk skal du ha. Hva er det du har under der? Unnskyld at jeg spør Tore Stokken. Jeg er dame nesten helt inn. Er det farve dette? Farve til henne? Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Det er synd, for det er en liten hissig. Alright. Vel, det var jakten vi skulle få da. Ja, vær så god. Da må du stå og stole alt Stokken og rikke nå da. Ja. Så alt er på plass. Sånn ser man ut og bare laver kjøttkaker. Ikke sant? Her er en bitteliten panne. Kjøttkaker, sa hun! Kjøttkaker er blant de ting jeg liker ganske godt. Ja, det gjør jeg også. Også på fødselsdagen min får jeg kjøttkaker til middag. Ja, så kake selvfølgelig. Er det lenge til fødselsdagen din? Nei, det er i morgen. Og da fyller jeg 11 år. Da får jeg en kake med 11 lys i. Ja, så gitt. En kake med 11 lys på. Du! Jeg har et bedre forslag. Be mammaen din om å få 11 kaker med ett lys i stedet. Det lønner seg! Er du blitt helt sprø da, Karlsson? Du! Jeg kjenner duften av kjøttkaker! Gjør du? Ja! Hva venter du på? Stormløp mot kjøkkenet! Kom igjen! En flott brosje. Hvor har du stjålet den? Karlsson! Jeg ville bare vite hvor du har stjålet den brosjen. Prosit! Takk! Veldig godt. What?
verdens beste doktor i huset. Stetoskopet, søster. Stetoskopet. Takk skal du ha, søster. Er du ny her? Revolveren, søster! Vi tar pulsen! Nei, men Karlsson var nær! Det hjalp jo, ser du ikke det? Vi igjen! Og de av dere som har lyst til å se mer av Karlsson på taket, kan slå på fjernsynet. Den 1. desember er et program som heter Kikken. Dere kjenner det programmet? Kikken? Se på det. Lørdag 1. desember så får dere mer Karlsson på taket.